Det vel kanskje for oss barn av 80-tallet da. Jeg tror alle gutter, og sikkert mange jenter, hadde en lekebil av en Turbo 5er Renault. Og det liksom, det noe rart fordi at det en helt vanlig bil som på en måte Renault da har gjort veldig vulgær. Og den jo ikke til, det ikke til å stikke noe strål, den ganske stygg. Så, men den råskapen over det da, med de klossete lyktene og på en måte bare at her har vi tatt denne bilen, så vi bare satt på masse fæle vulgære deler, og det appellerer vel litt til barnet da. Det vel litt sånn tegneseriebil. Jeg heter Henrik Torstensen og kjører en Renault 5 Turbo 2, en av 200 homologeringsbiler for det som var Renaults satsing innen gruppe B-rally, altså det Renault 5 Maxi Turbo da. Så dette her bil nummer 149, og da hadde de egen serie med chassis nummer 8221-biler som de såkalt heter da. Så det bilen min. Da jeg var rundt, hvor gammel kan jeg ha vært da? 8-10 år eller noe sånt, så jeg Smokey and the Bandit. Og da kjørte Burt Reynolds jeg tror det var en 79 Trans Am. Og den filmen så jeg så mange ganger at til slutt så fikk jeg ikke lov av mutteren å ha på lyd, fordi hun var så drittlei den theme-låta til egentlig alt ved hele filmen. Så det var nok et litt avgjørende punkt. Jeg husker jeg satt og tenkte, dette synes jeg var så kult at jeg måtte tegne politibilene, jeg måtte tegne Transamen, lastebilene, og så gikk det jo senere over i Convoy. Så det vel litt sånn inspirasjon fra Hollywood kanskje, at det kommer derfra da, at man på en måte har fått inn fra filmfront. Det å liksom gå ut i garasjen og småpirke litt om der og sette på den lille rista der, eller polere opp den felgen, eller små ting da, det vel kanskje det som gir meg mest. Renault 5 var jo en helt vanlig gatebil som Renault hadde laget fra 70-tallet. Så rundt 1980, mener jeg det var, så lagde de turboversjonen da, og da tok de egentlig et helt vanlig Renault 5-chassis, flyttet motoren bak og lagde den brei og fæl for å få plass til kjøling og alt dette som måtte til da, for å lage en litt mer gateracer. Og det egentlig sånn Turbo 1 og Turbo 2 oppstod. Denne bilen kom fra Tyskland til Norge i 86, så den har vært litt rundt omkring, og så kom den jo til meg i 2011, hvor jeg da fant ut at det var gjort en del ting da, blant annet var felgene, noen hadde polert de opp og funnet ut at dette ville de ikke gjøre en gang til, så hadde de lagt på masse klarlakk i håp om at det skulle vare evig. Det gjør det dessverre ikke. Så da måtte man på en måte tenke begynne der, men så fant man ut at det var litt behov for lakken min til å bli litt, var ikke like fin glans i den. Så da reiv vi hele bilen og fikk tak i et maxi-kit da. Og det var liksom godkjent, var liksom akseptert å gjøre om disse homologeringsbilene til rallybiler den gang. Så jeg har på en måte tatt det eksterne og rett og slett fått laget en litt sånn gateracer av det som egentlig var en helt standard Turbo 2, så nå ser den ut som en Maxi da, med litt ekstra lykter og noe vinge og greier da. Så den ble shina i 2011, og så står den her fortsatt. Det en 1400 kubikks turbomotor med en 5-trinns girkasse på rett over 200 hester. Den går tom på 220 km, da det ikke noe mer. Ikke noe voldsomt moment, så du veldig avhengig av på en måte å treffe på gira for at det skal fungere. Det blir litt som å kjøre totakter.
Så han fungerer veldig godt, han går innmari godt, men du må på en måte, du må hele tiden følge med, og du må liksom være klar da. For hvis du lar den slippe unna, og du faller ned på turtall, da orker den ikke. Så du må gires hyppig. Så det som er gjort med bilen at den ble plukket egentlig helt ned til at det bare stod i en Renault 5-skala, og så har man på en måte fått på og lakkert opp og gjort det som var av deler. Motoren ble tatt for 2-3 år tilbake. Da var bilen med i filmen Burning, og da kjørte jeg 150 mil, tror jeg det var, og for de som var med på den innspillingen, så vet man at det gikk tidvis litt fort. Og det å være minstemann med rett over 200 hester kontra da nestemann som hadde 550, det tok på. Så da kjørte jeg til det egentlig vina i turboer og det ene og det andre, da var det på tide å plukke ned da. Så da ble den jobben gjort. Og det kommer jeg ikke til å gjøre en gang til, for det å skaffe deler til en Turbo 5-er fra 1985, det ikke så enkelt, og du må til Frankrike, og ingen snakker engelsk, og det ene og det andre, og det også i tillegg da, så det jo denne homologeringsmotoren, så alt litt annerledes enn på en vanlig motor, så det så ukurant som det kan få blitt. Så jeg håper nå at dette her varer evig, så det vet jeg at ikke det gjør, men det hadde vært veldig fint. Bilen til å være en 85-modell Renault, jeg vil si den unikt bra. Det 2 85 bakhjul, og brei og fæl bak, og smal foran og alt, og du sitter rett opp, og det tilsier liksom at dette skal være skikkelig ukjørbart, men du kan sitte med 2 fingre på rattet, og det sporer ikke, den dønn stabil, altså, så man kan godt le litt av Renault, for det har gjort mye rare løsninger og alt, men dette funker så godt, og det så bra bygget, så jeg vil si han veldig god å kjøre. Første gang jeg så henne i virkeligheten, da var jeg med å arrangere en messe på Lillestrøm, Norges varemesse, og da kom det en som driver en campingplass nede i Østfold. Han har en helt lik bil, men den perlemor hvit. Og der hadde vi Lamborghinier, og det var Viper, og det var masse feite Ferrarier, og det var utrolig mye fine biler. Men når den kom inn, da jeg bare frøys, tenkte jeg, wow, der liksom drømmebilen fra jeg var liten. Og her, den finnes, den faktisk så kul i virkeligheten som den var i matchbox-bilene mine. Og da kommer fyren inn, så går jeg bort og sier, du vet, jeg må bare gratulere, dette den tøffeste bilen på hele messa, det finnes ikke noe annet som så når den her dukket opp til salgs, så tenkte jeg, nå, den må jeg bare ha. Det største prosjektet nå, det en hattehylle. Fordi nesten alle turbobilene har mistet hattehylla, og den klarte jeg å få tak i via en fyr i England. Sist gang jeg så en, selvfølgelig feil farge og utslitt og alt mulig da, så måtte jeg gi meg på 3.500 og tenkte jeg kan ikke gi 3.500 for et sånt lite stykke med hattehylle, så den lot jeg gå. Men nå fikk jeg kjøpt den da, og da har jeg levert den til en salmaker som skal bytte farge for den var selvfølgelig rød, det var en Turbo 1-hylle. Så nå blir den grå da, i samme farge som her inne, så det kanskje ikke et stort prosjekt, men veldig, veldig givende å få inn den hattehylla.